Vinneren er... Hellbillies. Hellbillies har nå i 18 år sunget og spilt om alt fra hverdagsliv til den store kjærligheten på sin umiskjennelige hallingdialekt. I fjor solgte bandet flere plater i Norge enn selveste Bruce Springsteen. Dette er deres andre Spellemannpris. Den forrige fikk de i 1993. Tusen hjertelig takk. Det er 14 år siden vi fikk første prisen vår. Så det var veldig stort at vi skulle få en ny pris. Det vil si at det kan lønne seg å stå på og jobbe litt, så går det bra igjen. Må få lov å takke selvfølgelig plateselskapet, EMI, Erling, Bjørn, Espen og Per-Eirik, det som har medvirket på plata vår, Lars Voldsdal, tekniker. Vil også gjerne få lov å takke et fantastisk crew som er med på turné og som gjør en veldig bra jobb for oss, med Morten, Ole, Colin og Roy Arne. Det blir så mye det her. Tusen hjertelig takk. Kjell Ove.